Hei, hei, Showbox! Dere er kule! Gratulerer så mye med et spennende program. Vi skulle jo veldig gjerne vært med dere i år, og ikke sitte på hvert vårt hjemmekontor, men sånn ble det ikke. Det er veldig spesielt å være arrangør i disse særdeles rare tider, men det er viktig å bidra der man kan til å støtte alle de fantastiske kunstnerne våre som livnærer seg av å formidle kunst til barn og unge. Og her gjør dere en kjempejobb. Vi i Marked for Musikk er utrolig glad for at det finnes arrangører som Showbox. Vi tipper dere har samme målsetting som oss. Gode kunstopplevelser for barn og ungdom. Barn og unge fortjener det beste. Det er meg det. Vi er utrolig glad for den fantastiske jobben dere gjør året rundt. Og litt ekstra glad nå for den energien og inspirasjonen dere gir i dagene fremover i denne merkelige tida. Vi heier på dere veldig mye. Lykke til med festivalen. Jeg gleder meg faktisk. Skjønner!